Visste du at i gamle dager så brukte man nordstjerna for å finne veien hjem? Men ifølge eventyret er det stjernefolk i nord som drar ut for å hjelpe de som har gått seg bort. Jeg vil også dra. Du skjønner at du må være her. Kraften din er viktig. Men det er ikke viktig for meg. Ja, men har du egentlig forstått hva som skjer hvis du går inn her? Ellie! Stopp! At stjerna slukker. Rart. Jeg blir borte sånn. Hvorfor kan ikke jeg få bo hos deg hele tiden? Det er at noen ganger så klarer ikke mamma og pappa å bo sammen. Her er vårt nye hjem. Jeg er lei meg for at ting er litt vanskelig for deg akkurat nå. Men du kommer til å få deg venner. Hallo? Hvor kommer du fra? Nord. Det er du som er stjernebarnet. Så hvis Ellie kommer seg hjem, så lyser stjerna? Ja, men det må forte dere. Hva er det du driver? Jeg skal hjem.